Gud! Välkomna Tandberg till en ny video. Jag idag som du såg i tunneln så ska oss pröva oss på försvaret. Eller de testar du för fysiskt när du går på session. Och det vill jag testa och se om jag var god nog. Och det får du se i den här videon här. Så tänker jag egentligen bara att hoppa rätt in i den första challenge. Som då är... One shot, one opportunity to seize everything that you ever want. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't. Kom igen. Detta ska vi klara. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. One. Two. Three. Four. Okej, da er jeg heimat. Da har jeg gjort ferdig alle challengerne. Og da, her er summen som jeg fikk til sammen på alle challengerne. Jeg er ikke helt sikker på om det jeg kommer gjennom. Så vet du hva, da gjør jeg å spørre legge her. Ja, men da håper jeg du ikke liksom har haft glede til denne videoen. Da håper jeg å subscribe. For det regnet ute. Så hvis du faen ikke subscribe meg nå. Jeg kastet akkurat vatten på meg selv. Uten grunn, for jeg vet ikke om jeg tafte. Jeg kan ha det til vann. Uten grunn, pluss at det faen er stygt ute som faen. Det regner faktisk kaldt. Veldig kaldt. Så, vær så snill og subscribe. Au. Ja, men da, det er en ny video. Ha det bra.